Hva er det du drikker for noe? Vann. Vann, ja. Nei, det drakk man ikke før. Hva drakk man da? Man drakk spytt. Man brukte spyttet sitt til å drikke. Så han drakk ingenting da? Nei, jeg tenker ikke noe ytterligere vann, som han sa. Man hadde vannet man skulle ha. Ja. Overalt, når man ramlet, så kunne man gli videre, som han sa. Så du smørte der også? Ja, her skulle smøres. Så smørte man ofte inn ledningen, altså. Sånn! Og så et siste lag med... Går det bra? Nei, jeg skal bare legge på tuberkuloseslim. Men hva gjør du nå? Ja, det som skjer nå er at du når du først har fått sikla på, så måtte du smøre og få varme opp dette. Men nå brenner liksom her skia, og så brenner strykjernet, ikke det veldig dumt? Nei, det skal ikke. Dette er ulike typer varme. Ja. Det er med uten flamme, som jeg sa. Nå brenner jo skia opp her, på en måte. Ja, men dette er ikke noe problem. Dette var ofte sånn at man... Det beste var å ha ski som var brant. Ja. Se her. Nei, men er det... Hvorfor gjør du det? Ja, det er for å få... For å få... For å få bulk.